Jeg vil i stor grad slutte meg til det innlegget som ble holdt av representanten Bekkevold fra KrF, som jo også, og det sa jo representanten Amundsen i sitt innlegg, på mange punkter en imøtekommelse av det Frp her etterspør. Det som en samlet komité, og det verdt å understreke, en samlet komité ber jo om at regjeringen nå gjennomføre tiltak for å sikre åpenhet og registrering av omfang av gaver og annen finansiering av trossamfunn, herunder finansiering og gaver fra utlandet. Der kanskje forslagsstillerne ikke får den støtten de ber om, jo særlig forslagene 4 og 5, som peker ut trossamfunn med kapitalbase i totalitære islamistiske samfunn, at en skal ha egne regler for deg. Spørsmålet til Amundsen vil jo da være, hvis du har et trossamfunn som minst like ekstreme som har base i USA for eksempel, og vil etablere seg i Norge, skulle ikke da de underlegges det samme regelverk? Så det blir litt upresist. Dessuten så det en viktig grunnverdi i vårt liberale samfunn at du kan mislike sterkt hva noen tror på, og hvordan de utøver sin religion, men det å forby deres tro, eller deres aktivitet, muligheten for å drive aktivitet, det sitter svært langt inne. Derfor så tror jeg det veldig viktig å avdekke den eventuelle virksomheten som da blir finansiert av ulike grupper, enten det med base i totalitære islamistiske regimer eller i andre land. Avdekke det, få åpenhet rundt det, se om det mulig å gjøre noe med den kapitaltilgangen og sette krav og regler for hvordan en faktisk skal oppføre seg i dette landet. Vi har et regelverk i Norge, en lov som naturligvis gir mulighet til å stoppe virksomhet som driver i strid med norsk lov, som direkte oppfordrer til bruk av vold, osv. osv. Og det tror jeg veldig viktig at justisministeren da følger opp komiteens enstemmige anbefaling og påpekning av at vi faktisk ønsker å få avdekket denne pengestrømmen, få åpenhet rundt det, og sier også tydelig og gir et klart verdisignal om at dette aktivitet som vi da ikke ønsker i Norge. Men det å kunne gå inn og si at en skal forby det, særlig med den upresise formuleringen om at det har base i totalitære islamistiske regimer, det synes Høyre blir vanskelig. Så Frp bør være fornøyd med at det en samlet komité som langt på vei gir støtte til hovedhensikten her, nemlig å få en avdekking av pengestrømmer, få en åpenhet rundt det, og at vi tydelige på at den type aktivitet som da kan komme ut av dette, blir stoppet ved at vi har et tydelig og klart lovverk i Norge som forbyr den slags virksomhet.